Hei, i dag skal jeg snakke litt om skillnaden på lagre og dette med lagre som. Et klesskap som vi kan vise det på samme måte med mappestruktur, forskjellige hyller i mappe, og så har du innhold i de forskjellige hyllene. Hvis vi da går på prøve å forklare forskjellen på lagre og lagre som, så har du et hoveddokument som du har lagra. Og så kan du endre det dokumentet da, til forskjellige underdokument med lagre som. Jeg skal prøve å vise det her. Her har jeg et brev som skal sendes ut til flere. Det er en tenkt fotballklubb som skal kalle inn til et årsmøte. Og han vil da sende et til Bergen fotballklubb. Og hvis jeg trykker på lagre her nå, så ser en at det står lagre som oppe. Det er fordi at dette har ikke vært lagra før. Så må jeg finne meg en mappe så jeg kan lagre det i. Og jeg tar en ny mapp. Lagrer jeg i Bergen, siden det er det første som skal sendes. Så lagrer jeg. Da har jeg fått opprettet ett dokument. Så hvis jeg endrer på dette og trykker lagre nå, så går det rett inn i det samme, og det heter fotballklubben Hardanger Bergen. Hvis jeg endrer til for eksempel Trondheim, og jeg trykker på lagre nå, så vil det da være, men nå kan jeg ta fil, lagre som, og så kaller jeg den for så har du trykker lagre som der. Og vi tar lagre som der. Da ser en at den han kommer opp med forslag på det som var før, men det er fordi at han lurer på om du skal lagre med det samme navnet. Så lagrer han med den. Hvis jeg ser i mappen min nå, så vil jeg se at det er ikke filer, mener jeg. Og her er det, da ser en at da har du kan faktisk forhåndslese litt. Da står det Trondheim på den, Stavanger på den, Kristiansand på den, og Bergen på den. Og det er sånn de kan tenke seg å jobbe med lagre som. Du får ulike filer å jobbe videre mot. Mens lagre, da har du ei fil som du får heller.